heter Jonathan Castro. Jeg er 36 år gammel. Jeg er opprinnelig fra Chile, og jeg kommer fra Haugenstua i Groruddalen. Jeg var rapper før. I 20-åra så ville jeg forfølge barndomsdrømmen og bli en rapper, og så begynte jeg da etter hvert å ikke ville rappe så mye, så jeg begynte heller å gjøre andre ting innenfor musikk som ga meg litt mer. Og alt ledet til at jeg startet musikktilbudet mitt Hiphop 101, som vi jobbet med i 10 år. Hiphop 101 er musikktilbudet mitt som jeg føler at jeg manglet da jeg var ungdom. Så da bestemte meg for å gjøre noe med det. Så jeg startet et musikktilbud hvor jeg jobber i studio og ønsker ungdom velkommen og får dem til å føle seg trygge i forhold til å uttrykke seg selv, være ærlig med seg selv og til verden. Og jeg vet også hvordan det er å begynne å rappe og skal være jævla kul og jævla tøff og alt det greiene der. Jeg har alle disse tingene som jeg har vokst på, da, som jeg da betrygger ungdom på og hjelper dem på vei mot sine drømmer. Block to Block er jo forestillingen vi har lagd sammen. Det er veldig personlig ting, altså. Vi er jo selv på scenen og snakker om vår oppvekst og vår familie, til hvordan vi tre ble sammen. Jeg er veldig glad i Block to Block, og jeg er veldig glad i Sissi og Hedda som putta oss i den posisjonen til å gjøre det her. Så det betyr veldig mye. Og takk til Riksteater for at vi får nå dra på turné og se hvordan resten av Norge mottar det her. Og takk Oslo for 2 fine år.